one for me. Nice. Er kameratene i det andre huset? Jeg har hørt sånn ut. Han kommer han inn hos meg. Hoppa ut? Ja. Han er rett bak meg. Nede? Han har crowbar. Hold. På mot meg. Å fy faen, jeg skal ikke dø nå, ass. Ah! Fuck Lord. You. I fucking did it.